Dette sverdlilje. Den i sverdliljefamiljen. Og den giftig. Vi ser at den har lange, smale, linjeformete blader. Og en stor, gul blomst. Så den kan jo forveksles med dunkjevle. Men vi ser med denne blomsten her sånn, så jo det egentlig bare en forvekslingsfare før den går i blomst. Hvis vi skal plukke dunkjevle tidligere i sesongen, så kan vi se nede på basis her, så ser vi at sverdliljen litt sånn smalt oval i formen, og har ganske mye lilla toner i seg. Dunkjevlen rundere i formen, og har ikke lilla i basis. Så dette altså sverdlilje, og den giftig.